komme til Hordvik er på en måte nesten det, litt sånn det motsatte av det som skjer i selve byen da. Det er ingenting som er konstruert her. Her er ting bare helt rått, og det er sånn verden egentlig ser ut. Havet er ganske fascinerende. Det er jo utrolig vakkert, men samtidig ganske skummelt. Så det er jo bare rå naturkrefter som kan knekke deg når som helst. Så det er på en måte en følelse av ydmykhet og sette ting i perspektiv. Tenk så mye rart som bor i det der, som vi ikke har sett for eksempel da. At man oppdager 5% av havet. Det er både innbydende og litt sånn mystisk da. Evolusjonsmessig kommer jo fra havet også. Så vi har jo samme stamtre som plankton og hai og hval og torsk liksom. Det blir veldig fascinerende på den måten da. Havet er det som måtte knytte verden sammen, så de bølgene vi ser her, de kommer jo kanskje fra helt fra et annet kontinent da. Så hvis vi ødelegger det vannmolekylet her, så vil ikke det bare påvirke havet her ut forbi hos oss. Det vil jo påvirke havet hvor enn det vannmolekylet reiser da. Hvis du tar vare på havet, så tar du egentlig vare på hverandre da. Det er det som kobler alle sammen. Siden vi begynte å bruke oljebasert plast i 50-årene, så har det havnet omtrent 150 millioner tonn plast i havet. Det er et utrolig bra materiale, så lenge vi holder det i en sånn loop og resirkulerer det. Men det er med en gang det havner ut forbi den der loopen da, at det blir et problem. Og det er liksom ganske kult å tenke på at den flasken jeg leverer tilbake som pant da, den lever på en måte inn i uendeligheten da. Og det er jo den historien Infinitum forteller også. Hvordan vi kan være med å bidra på en positiv måte, og gjør noe lite, får noe stort. Thank you.